Hallo Espen, du kom til Bali, eller? Du kan få inn på sykkeltur. Yes, det er lett med på. Nå drar vi, da. Hei, konge. Da drar vi. Klokka to i natt. Nå slapper jeg litt først, bare. Espen, våkne opp. Det er framme. Ok, Espen, da er vi på toppen av fjellet. Ja, vi gjør det. 1717 meter. Venter på solnedgangen, klokka er litt over 6. Gått et par timer. Ja. Da har vi bært noen tunge monster av noen sykler som skal ta oss med ned igjen. Jeg ser innenfor. Innenfor det her? Ja. Sykle ned, da. Kan du sykle ned, kan alle andre gå? Satan! Klar? Oh yes! Let's do this! Espen, are you ready for some cruise and booze? Yes! Da tar vi kjøret her til Black Sands. Welcome to the Black Sand area. We call this like Balinese Rapid. Ja, det er gratis her altså. Her er det bare å gå. Få på noen høydemeter. Få gå på sånne lekakuler egentlig. Porøst, grovt. Veldig løst. Yeah! Let's get this shit. Glovarm Red Bull. Is it on? Is it on? Ready to do this?
ferdig med dagens tur. Trailguide er på turen. Ja, Espen, vi må si det var en bra dag. Ja, det er en sinnssykt bra dag. Er du fornøyd? Ja. Har en liten lur i bilen, eller? Ja.